Welcome to my world. Won't you come on in? Ja, og så har vi fået Arli Carlsen i studiet. Arli Carlsen er netop nu aktuel med en helt ny CD, der hedder Country Home. Velkommen til. Tak skal du have. Det her nye album er netop udkommet i Danmark. Har du været ude med noget i Danmark før? Ja, for 2 år tilbage så gav vi ud en plade, som hed Beyond the Mountains. Og solgte tilfredsstillende, det gjorde han, og fik en god tilbagemelding på den. Men tilbage til det nuværende album, Country Home. Hvordan har du valgt sange ud til det her album? Jeg har en selvkomponert, som er en hyldesang til Johnny Cash, Here's to You, The Man in Black. Ellers har jeg været heldig at få en del kjente låtskrivere fra USA til at skrive. Plus at jeg har plukket en del af de gode gamle perlene, som både jeg og publikum ofte synes, det er koseligt at høre på. Men er det ikke svært at vælge sange ud til sådan et album? Er det noget, går du efter en bestemt type sange, når du skal vælge sange? Ja, jeg må jo tage hensyn til, hvad som passer min stemme. Og jeg må også tage hensyn til, hvad jeg tror, jeg selv og folk vil like at høre på. Og ja, i det hele taget så er det en proces, som foregår over ganske lang tid, da du lytter igennem sanger, og hvad som grunden er nogle gange. Det kan være følelsesag, rett og slett, at du føler, at den sangen vil jeg gerne spille ind, og så gør man gerne det. Men det er ikke sådan, så du bare sidder ved lige ud og siger, okay, jeg skal have nogle sange på, som virkelig er hits, som folk de kender med det samme. Nej, det kan jeg ikke sige. Men du vil jo gerne have en hit, selvfølgelig. Men det som jeg siger, det sker over tid, og du vurderer, og du rasker ikke sammen noe, nei, det er riktig. Du tar ikke bare og plukker sammen et eller annet i full fart. Dette sker med vel overvejelse. Når du nu har skrevet sådan en sang, som du har skrevet her til hyldest til Johnny Cash, Hvordan kom du på den idé, og hvorfor skrev du den? Det var ret slet fordi, at Johnny Cash har betydet mye for mig op igennem, på lik linje med Waylon Jennings, og, som også desværre døde, og Jim Reeves, som døde så alt for tidlig, og Bobby Bear for eksempel, som er så heldig at få træffet en del gange, og en hyggelig kar forresten. Så grunden er rett og slett for å hylle en stor artist som har betydd mye for musikken verden over i mange, mange, mange år. Ja, i forbindelse med den her sang, så mødte du faktisk Johnny Cashs lillesøster. Kan du fortælle lidt om det? Jo, det var en flott opplevelse. Vi hadde nettopp spilt inn sangen i studio og fikk en invitasjon til å opptre i noe som heter Cowboy Church i Nashville, som er en mer musikkkirke, men det er også vanlig preken, men det er veldig mye musikk. Og ja, så sier jeg kan godt komme og synge min sang, for nå får jeg muligheten for å fremføre den offentlig for første gang. Og når jeg kom dit, så ble jeg, eller litt før jeg kom dit, så ble jeg fortalt at konen til presten var lillesøstra til Johnny Cash. Og da ble jeg jo litt nervøs da, men samtidig som jeg gleder meg veldig, for da håpte jeg at hun ville lytte når jeg sang den, og det stemte. Hun satt på første benk, og der sto jeg med gitaren og var passe nervøs, men det var en flott opplevelse. Det var det. Hva sier hun til sangen? Hun likte den veldig godt. Hun gjorde det, og det var jeg veldig glad for. Det har jeg levd på lenge. Ja. Og nå er hun jo ikke den eneste Cash, så vidt jeg ved, du har mødt. Du har også mødt Tommy Cash. Ja, jeg traf han i samme studio. Han bruger samme studio som jeg gjør i Nashville, og vi blev siden lidt at prate og sådan, og han havde fået lyttet på sangen og sa vel ikke noget sådan som at ja, den har modtaget veldig mange hyllesanger til min afdøde bror, men den er likte han veldig godt, og det er også godt at høre. Og nu nævnte du lige Nashville, fordi det her album Country Home, det er indspillet i Nashville. Hvorfor har du taget til Nashville for at lave et album? Det er mye en følelsesag. Nå skal det være sagt at skandinaviske musikere bliver meget holdt af i blandt musikerkretser i Nashville. Men det er vel mye, tror jeg, en følelsesag. At du føler det mer tilpass med den musikformen som jeg representerer i Nashville enn ikke. Og så er det jo også noe med det at enkelte musikere, du har følelsen at de nesten sover med stilgitaren i senga.
De er utrolig genuint interessert i countrymusikken. Men det er også noe med følelsen omkring det når du er i studio, måten de jobber på, utrolig effektive. Og det er lettere å kanskje synge en riktig engelsk når du snakker engelsk daglig, enn om du skal plutselig i studio synge riktig engelsk, liksom. Så nei, det ble sånn, rett og slett. Ja, jeg sidder her i studiet sammen med Arli Carlsen, der netop nu er aktuel med et helt nyt album, der hedder Country Home. Arli, vi kender jo ikke så meget til dig, så du gør noget, og vi vil meget gerne lære dig lidt bedre at kende. Kan du ikke fortælle mig lidt omkring, hvor du voksede op henne, og hvordan startede din interesse for musikken? Jeg opvokste på Borgen. Det er et lite sted ud forbi Kristiansand, nærmere bestemt Tveit. Og der oplevde jeg jo at få lov til at være med med gårdsarbeid hos min bedstefar, og han fortalte om Amerika, og jeg begyndte at småsynge på Jim Reeves, som var populær på den tida, og fattet en veldig interesse for countrymusik allerede da, når jeg var en, la meg si, 10-12 år gammel. Etterhvert så blev det dansemusik, som blev liksom greia, og da kom countrymusikken lidt sånn tilbake egentlig, men den lå der. Og jeg også husker jeg var veldig glad når vi kunne synge noen gode gamle country nummer når vi var ute på dansejobber. Sånn kan du si man mer eller mindre holdt på til rundt på 80-tallet, da jeg startet gruppen Western Swingers, som bestod av to menn og en dame, der jeg var den ene mannen da, selvfølgelig, og hadde med oss band og solgte masse kassetter, som det var den gang da. Vi ga ut 5 plader og solgte vel til sammen rundt en 70-80 tusen, tenker jeg. Så det var jo veldig pent, og hadde en viss popularitet og hadde konserter rundt forbi. Og etter hvert så ble jo det avsluttet, som alt annet har jo en ende. Så ble det en liten pause fra 96, kan du vel egentlig si, til rundt år 2000. Og da ble det mer fokus på at jeg ville gjøre en solokarriere. Og i 2001 så spilte jeg inn min første soloalbum, som hette Beyond the Mountain, som ble spilt inn i studio i Aarhus, under ledelse av Dion Egtvedt, en disse som de kaller han. Og nå da, den platen som jeg vel føler at nå har jeg funnet hvordan jeg vil ha min musikk, kan vi si det sånn. Altså jeg føler meg, jeg har funnet mitt ståsted i countrymusikken. Men du er ikke ud af en musikalsk familie, det er ikke sådan, at dine forældre eller bedsteforældre spillede musik, spillede guitar eller på den måde? Jo, faktisk min bedstemor spilte guitar og sang, og min far spilte og sang en del, og har optrådt faktisk i sine unge dager, om ikke så mye, men litt grann. Ellers er det en drivkraft som ikke jeg kan stoppe. Den drar meg frem, liksom. Jeg må bare spille og synge, synes det. Og gleden av å se så mange hyggelige mennesker, spesielt i Danmark når jeg er på konsert, synes det er utrolig gøy alt og hyggelig. Så publikum betyr alt for meg når det gjelder i musikken. Det gjør det. Hvordan vil du beskrive en rigtig god sang? Hvilke ingredienser skal en formidabel sang have? Den skal påvirke mig på en positiv eller faktisk negativ måde. Når jeg siger negativ, så mener jeg mere sådan lidt mørke følelser. Men den skal i hvert fald påvirke mig på en eller anden måde. At kanskje man tænker på noget af det, man selv har oplevet. En god låt skal indeholde en tekst, som ikke er, i min verden i hvert fald, som ikke er, jeg mener at sådan skal det være, men det er en tekst, som gør, at du kan sætte dig ind i den samme teksten og føle på de følelsene, som den tekst forfatteren har forsøgt at formidle. Altså at man kan identificere sig med sangen, tror jeg er det vigtigste ingrediens. Nu nævnte du Jim Reeves i din opvækst, men både din barndom og senere hen, hvilke kunstnere har ellers inspireret dig? Jeg kan jo selvfølgelig godt regne ud, at Johnny Cash spiller en stor rolle, men er der andre?
Ja, det er det jo. Emily Harris har fascinert meg noe vanvittig. Nancy Griffith, for eksempel. Men vanvittig personlig utstråling som du greier å få frem i stemmeprakten sin. Og uttrykksmåten, altså plassering av ordene, som kalles så fint for frasering. Ja, det er mange egentlig, og det er også en del, sånn som Willie Nelson for eksempel, har jo en strålende måte å frembringe budskap på. Så hvis du tenker innenfor countrymusikken, så er det vel stort sett de jeg ser mest opp til, kan vi si det sånn. Arli, du har ligget 5 uger i træk, tror jeg, der er nummer 1 på country charts i Europa. Det er jo flot. Ja, det er jo alltid gøy å se når man figurerer på sånn uavhengige chartlists, men det var faktisk 6 ganger før den falt ned på andre plass. Men det er litt sjov, det er det. Men selv om du er ude i hele Europa, og du kommer også til USA, og du kommer til andre lande, så er det vel, vi sad og snakket lidt herinde, vi gik i gang med intervjuet, det er Danmark, og det er Norge, og det er Sverige, som er de områder, du fokuserer mest på. Ja, det er det absolut. Det er jo her, vi skal have det hyggeligt. Og det jeg har oplevet nå med den turnéen, som vi hadde i september, sammen med Arne Benoni og Tamara og Sands og sånn, og fikk oppleve så mange deilige mennesker som er i Danmark, så har man lyst til å fortsette bare å gjøre det. Så det skal du ha. Det danske publikum er bare fantastisk. Hva er det der er så spesielt ved danskerne i forhold til andre steder? Jeg synes de har en veldig fin og behagelig måte å være på, med lite, for å si det rett ut, lite fyll. Jeg synes de oppfører seg veldig, veldig pent, kan vi si sånn, men allikevel ikke så pent at ikke det blir liv, for det gjør det. Det er halløys, og det er klapping, og det, så det, jeg liker det bare veldig godt, altså. Det er vondt å forklare, egentlig, men jeg trives ufattelig godt i Danmark. Så nordmennene kan godt vente litt en gang imellom på deg? Ja, en gang imellom. Men jeg skal selvfølgelig jobbe i Norge også, det er klart. Det ble jo mest i Norge da, men jeg føler at Skandinavia er det viktigste markedet. Absolutt. Men i Skandinavien, er Norge vel egentlig det største countrymarked, er det ikke? Jeg tror det, men jeg vet ikke. Er det noen som egentlig vet det? I forhold til folketallet så må vi vel kunne si at vi er det. Vi er jo tross alt bare 4,5 millioner, det er vel 7 eller et eller annet. Men jeg synes Norge og Danmark egentlig nesten kunne, når det gjelder musikk, så kunne vi bare hette Norden, og så er vi et land. Det var da en opfordring, der ville noget. Herinde vi skal slutte helt, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre omkring det her nye album, Country Home. Det er jo sådan, når man vælger 14 sange ud til et album, så er der vel altid en eller to, der betyder mere for en end andre. Hvilken sang er den vigtigste for dig på det album? For mig er det jo helt klart den Here's to You, The Man in Black, som er en som betyder noe, ikke minst også for å synge, der man har opplevd mye av det som jeg synger om også. Så det er for så vidt en sann historie. Jeg vil også trekke frem det bonustrack som bare er utgitt på den danske utgivelsen, som heter Grandma's Place, som er sang nummer 14. Der jeg har en duett med en strålende sanger og låtskriver som heter Ray Weaver, som egentlig er fra USA, men som bor ut forbi København. Og vi har opptrådt en del sammen, og fått gleden av å synge duett også live, men nå har vi altså fått anledning til å få den på CD'en også. Det lyder godt. Hermed vil jeg si takk fordi du kom forbi studiet, og held og lykke med ditt nye album Country Home. Takk skal du ha.